Ok. Ja. Dra de inn hit. Fordi de liker oss. Fett, vi er kule. Da er vi tilbake igjen, ja. Nå har vi vært på møte og hatt en lovsang. Og hatt en, hørt en god preken. Så bare se på Tveit. Han er stor fornøyd. Katta! Hallo! Let's go! Kom! Ja. Og de klager selvfølgelig som han sier. Vi har et kamera der, papirene! Kamera! Og ja, nå, akkurat nå er vi i kiosken. Slutt å stå bak meg! Du står ut til kiosken, og der snakket jeg, og så må vi henge kring etter. Du får dropp til bæ. Jo, jo, jeg vil jo det! Ser du ut som det er ute ditt liv? I hvert fall, hører deg hyggelig, funke bra, og god stemning. Alle hyggelige. Blitt kjent med nye folk, som Lise og så videre. Snakket ordentlig med Joakim for det, egentlig. Ja, mamma dansa de som har blitt heilopptis. Så ja, nå er det øyeblikk kontakt med dette mine people. Nynner folk. Og det blir tøft, for folk er dit. Jeg er ikke dykt med dit. Det går, det er skummelt. Flere, nei, 100 folk står på ett sted og hopper opp ned, så går det. Kjempelyst å gå dit da. Jeg skulle ha klart i sluten på hverandre. Jeg legger bare Kevin, tror jeg. Jeg spiste dem. Er ikke de løpte av? Nei. Løpte av tre kantiner. Veldig. I hvert fall, der står Evin og klager seg selv. For han tar det så deilig. Og så tar vi en stemning senere. Så får vi... Det er ordentlig på kjøresen, altså. Hva er det å gribe av? Det er flott. Så redigerer du litt da. Og er du ferdig? Ja. Ha det.